ønske dere alle sammen velkommen til denne markeringen. I dag er det 8. mai, og vi skal markere det her ved Bautaen. Og det skal blant annet gjøre ved et innslag fra ungdommer fra Ekles ungdomsskole, Markus Solstad Hansen og Sebastian Lilland. Vær så god, kom fram. Av å holde en appell i dag. Som ungdommen i dag er vi kanskje ikke takknemlige nok for den innsatsen dere la ned under 2. verdenskrig. Vi vil bruke denne anledningen til å takke dere og alle de som var med på kampen mot tyskerne. I dag er det 70 år siden krigen sluttet i Norge, og det er få gjenlevende tidsvitner. Det er derfor veldig viktig at vi bruker denne anledningen for å minnes den heroiske innsatsen. Det er derfor også viktig at den nye generasjonen ikke glemmer hva som skjedde. Takket være dere har vi et fritt, selvstendig Norge. Et Norge man er stolt av. Et Norge man er glad i. Tusen takk for innsatsen. Den største trussel mot freden og friheten er likegyldigheten. Og husk, fred og frihet er ingen selvfølge. På denne fredens dag, dagen vi feirer vår frihet, må vi aldri glemme dem som ofret sitt eget liv for vår frihet. På denne bautaen bakvei står det 21 navn, 21 tapte liv. Det er 21 menn fra vår kommune som offret det dyrebareste eide sitt eget liv for vår frihet. Vi må aldri glemme at bak hvert av disse navnene er det et liv. Det var unge menn, det var godt voksne menn med familier. Noen av dem var bare 18 år, og de fleste 18-åringer de har jo drømmer og planer for livet, sånn som dere ungdommene her har. De hadde drømmer om å få seg en utdannelse, en god jobb, bolig, og kanskje smaken på kjærlighet og muligheten til å stifte familie, kanskje bli far. Andre var allerede fedre med ansvar for familie og hjem. Men de hadde alle en drøm om frihet, frihet fra okkupasjon og undertrykkelse, og en vilje til å kjempe for frihetens verdier. De verdier som har bidratt til å bygge vår trygghet, vår frihet, vårt samfunn, at vi kan leve i et trygt og godt samfunn. Veteraner. På denne dagen hedres veteranene både fra 2. verdenskrig og i de senere årene internasjonale operasjoner. I år vil imidlertid fokus i størst grad være rettet mot frigjøringen og veteranene fra 2. verdenskrig. For til tross
for at Norge erklærte seg nøytral ved krigens utbrudd i 1939. Ble vi likevel trukket inn i krigen ved tyskernes angrep 1940. Sivil motstand og holdningskamp var en viktig del av grunnlaget for frigjøringen i 1945. Og det er en utbredt oppfatning at mange av de som gjorde en viktig innsats under krigen, ikke har fått den oppmerksomhet og anerkjennelse de fortjener. Ikke minst gjelder dette de mange sivile som gjorde en risikofylt innsats. Årets markering vil bidra til økt anerkjennelse av alle som deltok i kampen for frigjøringen av Norge under 2. verdenskrig. Dere hjertelig velkommen til Øvre Eiker, til denne feiringen og hedringen av våre veteraner. Alle håper jeg nå har fått kaffe, og så overlater jeg ordet til konferansier i dag, som er kultursjef Lydia Myhre. Vær så god. Kjære alle sammen, det er en variert program vi har prøvd å få til i dag. Vi har med oss de unge, og vi har med oss de litt voksne kulturaktører. Med begivenheten i 1905 og en midlertidig styrking i forbindelse med 1. verdenskrig hadde åpenbart ikke gitt noen varig effekt av betydning for vår samlede forsvarsevne. Vi var militært og psykologisk uforberedt. I strid med forutsetningene var det i Sør-Norge bare 7000 mann inne til nøytralitetsvakt. I Nord-Norge hadde 6. brigade ca. 6000 mann. Luftvern og panservern eksisterte ikke. Miner var ikke lagt ut. Kystbefestningene var ikke klare og bare oppsatt med en tredjedels styrke. Marinen hadde mobilisert det som var mulig, ca. 5000 mann. Hærens flyvåpen var også mobilisert, men det var lite. Og alt i alt viste vår beredskap seg helt utilstrekkelig mot overmakten. Resultatet kjenner dere godt.
60 dagers væpnet motstand og 5 års okkupasjon. Tusen takk for det.